Nå tror jeg jeg begynner å lure på litt på hva som skjer egentlig her nå. Nå må jeg bare overvåkte meg, for de her søv. Da stunder jeg en gang til, tenker jeg tar det og sier, så er jeg sikker på at du ikke våkner. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag skal vi ta og spille et nytt spill på kanalen, som nemlig heter Watch Dogs 2. Jeg mener at jeg har også spilt en av før på kanalen, husker det helt, for nå har jeg blant annet 500 videoer. Men som en YouTuber så er det veldig viktig for meg å vite på hva dere ønsker å se på kanalen. Og jeg vet at jeg har veldig mange folk som ønsker å se veldig mye forskjellige ting, så derfor tar jeg og kjører på med Watch Dogs 2 i dag. Så da tar vi bare hoppe rett in game akkurat det vi har nå. Her ser vi CTO, som er da hele, hva skal jeg si, kraftverket eller nettverksgreia i hele byen til da Watch Dogs, som er superkul hvis jeg ikke tar helt feil. Det er veldig, veldig, veldig lenge siden jeg har spilt Watch Dogs igjen, så jeg husker ikke absolutt alt det punkt til prikk. Så det skal vi se her nå da. Infiltrate CTO statusenter. Så, seriøst, Watch Dogs 2, etter traileren så skulle dette bare se helt sinnssykt ut, og det tror jeg virkelig det gjør. Dette er en av første gangene jeg også tar og spiller Watch Dogs 2. Så det blir kjempetøft. Der har vi også en security, oh my Jesus God. Skal vi se, kan vi ta og koble opp og hijacke dere kamera der. Ja, se her, her har vi jo selvfølgelig her greia. Former, security, security. Har vi et kamera plass her da? Her har vi i alle fall en vakt som vi skal ta og ta ut først og fremst nå. Vi starter med det. Skal vi se, han er ikke så veldig fokusert egentlig her nå, så han kan bare ta ut med en eneste gang. Skal vi ta, gå til cover her nå. Der, og så tar vi, kjører vi her. Kan vi hive ut et eller annet, eller kan vi bare ta ut med en gang? Det kan vi ta og gjøre. Sånn ja. Åh, så rått. Så rått, der en ut med en gang. Hold Q to open inventory. Shoot. Ok, 2S stun gun. Vi har en stun gun, ok, så vi kan ta og stunne folk. Den er grei. Ok, så nå begynner vi å bevege oss litt nedover her nå. Skal vi se om vi får tatt ut han der. Ok, han hørte oss ikke. Skyter vi da. Enkelt og greit. Hvordan tar vi og hacker han her da? Hvordan kan vi ta og gjøre det? Ja, det er sikkert ikke så veldig viktig. Vi skal i alle fall ta og ta ut nummer to her også. Jeg ser jo at den her er sånn søvesymbol på seg, så han sikkert sovna. Han kompis, tar vi bare ut der også. Have engaged you to combat. What? Seriøst, oppdager han her på en eller annen vis nå der? Oh damn boy. Jeg tror jeg faktisk de gjorde det også. Oi da, det er jo ikke så veldig bra da. Men det sjekker ut som det er noen andre heller. Så det går jo veldig fint. Hold to profile objects. Hold V to follow data flow. Disclose circuit terminal. E to disable. Ok, ja men det her var jo faktisk mye mer fetere. Og der skjer det noen greier å pick up. Her er det cash som vi kan ta plukke på. Det må vi også ta og gjøre. E to unlock. Det skal vi ta og gjøre. Og så har vi, ok vi har det samme som på Watch Dogs 1. Hvordan tar det bildet og så bare tar det med å hijacke eller hacke greiene der. Ok, men ja hvis det er peng der så skal jeg i alle fall ta og stadig opp. Og peng er jo noe som jeg må ha. Hva i alle her er for noe smartphone? For 46.000, ja. Å, fytti steke, du. Men det her står også noen greier, for det her hadde en annen farge. Ja, ja, men det går sikkert veldig, veldig bra. Men hvordan tar jeg en sånn backflip på sånne stikninger? Kan du gjøre det her, så jeg går opp her nå sånn, så hopper jeg ned. Tok ikke noe tiks der, ass. Skal vi se om han gjør noe? Ah, jeg gjør ikke det heller. Ok, hvordan gjør jeg det her nå? Hack the door. Sånn. Ok, sweet. Super sweet. Da har vi fått komme der. Bloom cam. Vi skal inn til Bloom, selvfølgelig. Hvem er det som ser på oss nå? Er det meg? Eller er det... He's not in. He's not in. Hvem er det vi ser på? Er det Bloom? Ja, det er ledet hacker da. Hollow Marcus. Marcus Holloway. Gun owner. No more lies. Og hele pakka. User hot sauce. Root. He's in. Spennende, spennende, spennende. Ok, så det her er jo ganske tøft da. Det her er jo egentlig ganske rått. Spillet her også har veldig, veldig høy grafikk. Grafikkortet mitt er ikke bra nok til å kjøre på det meste. Jeg spiller bare på medium, så jeg er super spennende på å se på hva han er på Extreme eller Ultra. Spiller på High, kjører bare på medium, så det er alt jeg rett og slett får til, for jeg har ikke bra nok grafikkort til dere her. Men jeg digger det der greia han har i baklommet, så det der han bare smykker ut og bare bang, bang, bang. Det synes jeg faktisk er super rått. Shut down the server tower. Vi skal vi se. X, kamera, hack. Ok, jeg skal hacke den der da. Da må vel ta og kjøre på med kameraen her. Hvor er kamera nummer 2 da? Trykker på V. Der er et kamera.
Hacker vi det? Hacker vi kameraet på toppen der? Vi går jo gjennom hele pakka, gjør vi? Oi, det er faktisk utrolig nice at vi gjør. Her kan vi hacke den her da. Vi kan faktisk ta og hacke den her. Gjennom alt det her også. Men det var sikkert det vi skulle ta og gjøre også for å komme oss videre her. The future is in bloom. Det var sikkert det. Og der er vi inn. Da er vi inn. Så fett. Så fett altså. Kan vi åpne her også? Ok, men da er vi inn. So what's the deal? Scout enemies using net hack and cameras. Her er nettack, og her har vi finnene våre. Vi heter Tuggle nettack, og så har vi... Ok, den er grei. Der har vi i alle fall en person. Oi, der ble nesten oppdaget faktisk også. Det er ikke så veldig kult. Men der har vi en, så det vi skal ta og gjøre. Da skyter den med stun gun. Der, nei, hva gjør nå? Human cops... Nei, ok, de ser det, ja. Skal vi se her nå? Det er jo sikkert folk her i pakka, se der, ja. Det er sikkert folk... Oi, der var han allerede. Oi, i anlager, han kom fort, ja. Ok, ja, skjøtte han i server tower. Det vi skal ta og gjøre nå. Skal vi se, oi, kom igjen. Reload timen er jo sykt lang her nå. Off i flate, vi risker å faktisk ta opp det her også. Nå må jeg bare komme i secure, skal du si. Nå må jeg bare ro meg ned tre hakk. Det er ikke noen flere nå. Det sjekker ut som det er flere, det var tre stykker her. Sikkert, veldig, veldig greit. Oppkommende, der kjenner jeg flere også. Oi. Oi da. Det er ikke så veldig bra. Hallo kompis. Skal vi se, nå tar vi og hakker vi den der. Ah, har vi tid til nå? Skjønne. Skynd deg, pass deg. Skjønne. Utrolig dårlig av meg. Fy flate. At jeg taper på starten. Nei. Ikke bra i hele tatt. Altså, jeg tenkte ikke på at andre liksom skulle ha skjedd det her. Det gjør jeg ikke. Jeg tenkte ikke på det i det hele tatt. Men da vet jeg i alle fall litt mer på hvordan her fungerer. Kjempebra. Der er han ut. Der er han ut. To stykker ut. Det er ikke alle sammen som vises her heller, ser jeg faktisk. Det er ikke det. Jeg får ikke til å drepe noen da. Det gjør jeg ikke. For at jeg kan ikke liksom... Jeg kan drepe folk liksom med å trykke på melde, men jeg kan ikke drepe dem med den her... Men det er stønngunnen min, det kan jeg ikke. Vi kan ta og skjøtte av den her. Det tror jeg vi rekker ganske fint. Rekker det akkurat. He's done this before. Det har jeg så absolutt. Nå må vi være innenfor ringen her også. Nå tror jeg begynner å lure på litt på hva som skjer egentlig her nå. Nå må jeg bare overvåkne meg for de her søv. Da stønner jeg en gang til, tenker jeg tar oss og gjør. Så er jeg sikker på at du ikke våkner. I alle fall ikke nå. 79, 80. Oi. Og der er en ned. Holy shit, sier de, ja. Der da, tar vi deg ut. Snakkes, kompis. Vi snakkes. Hva er climb inside the server tower? Det skal vi gjøre. Der står den fiende. Han kommer ikke. Hopper vi bare opp her, og så går vi inn i tårnet. Jeg blir jo seriøst svett i panna her. Dette er jo nervepinnende. Men det er utrolig bra spill. Herregud, jeg gleder meg så utrolig masse til å spille gjennom spillet her og prøve ut enda mer. Selvfølgelig, for i sånne serverrom så er det utrolig varmt. Jeg så jo en YouTube-video om Google sitt serverkontor. De har jo sånn svært lager, sånn dritstort lager, hvor de har kjølanlegg som kjøler ned til jeg vet ikke hvor mange grader det. Men det var utrolig kaldt på rommet fordi at det blir så utrolig varmt. Kjernen, han setter allerede i karakteren min. Marcus Holloway søtte allerede. Men, dritfett, jeg digger også knappene, yes. Det er command-knappen her nå, pluss-knappen, eller stjerne-knappen. Stentøft. Dette spillet er jo rett og slett laget for meg. Ikke at han er en hacker, for å si det sånn, men at han er så data-interessert som meg. Råtøft. Ok, så hva blir det nye oppdraget mitt nå? Hva er det vi skal ta og gjøre? His in system, vi skal access CTO database, og da må vi komme oss ned. Og det gjør vi enkelt, så enkelt som her. Vi åpner av. Der nå. Sånn. Er det fiende her? Det tror jeg ikke det, eller? Åpner vi døren her da? Lukker vi den, kanskje? Det kan godt være. Men vi springer i alle fall. Skjøt en god del skurker her, skulle du si. Han så meg ikke. Nei, han er ikke det, eller vet du? Og så er vi enkelt inn. Han er også, han skyter meg her, vet du? Alright. Sweet. Skal vi se, nå må vi hacke den her. Og det gjør vi blant annet her. Sånn. Sånn, og that's it. Det låser opp den her. Der, og så accesser vi Bloom. Hohoho! Så spennende. Hva er det egentlig Markus skal gjøre nå? Han har jo sin egen harddisk også. Så han logger seg inn, han hacker, som dere sikkert ser. Han kjører på. Fight Soma, sikkert egen trojan han laget.
Oi. Han har faktisk 82% threat possibility. Lunch lie tracking. Jaha. Og her ser vi på hva han har gjort. Credit card purchase. Her får du absolutt alt om personen også. Ok, så det står på criminal records her også. Flagged, tor exit, tracked, seatbelt violation, fine paid. Det er et setebelt i kanskje sånn her, som man tar rundt og kveler folk med. Aha! Men det er jo faktisk utrolig kult da. Så hva er det egentlig Markus skal tenke på nå? Delete criminal records, du tenker på å slette deg selv du. Han tenker på å slette seg selv. Jaha! Are you still want to continue? Det vil jeg. Hvem er Markus lenger? Hvem er Markus? Jeg aner ikke. Det er ikke du eller lenger. Han ser ganske redd og anslutt også. Han ser ut som han er veldig sikker på den gjør, men jeg tror han er bombesikker, 180% sikker. Og det er jo til remote access Trojan. Så han hacker seg inn her nå også og gjør absolutt alt sammen for å komme seg unna. De satt i en container utenfor dem her. De satt i en container utenfor. Hvem er det her egentlig som overvåker han? Det må være kompisen til Markus. Escape by the server basement. Det skal vi ta og gjøre. Må ta ut en objekt, hold hacking modul, trigger, explode trigger, shut down. Ok, så vi kan ta og gjøre sånn. Da ser vi hvem som er radiusen. R for å track nearby enemies. Så bam. Yes, da er den ut. Da er han ut. Og da må vi komme oss vekk. Vi må komme oss ned. Helt ned også, ja. Men det skal vi klare uten å beskjed, skal vi da? Det skal vi klare. Der, oi, i alle dager. Ok, han tok vi ut. Kjempebra, slipper deg. Klager. Slipper deg også. Dæven, det var langt. Skikkelig langt også. Er vi nærme? Vi er ikke så nærme, vi må springe ned. Vi må fortsette. Vi må fortsette å komme oss nedover. Han så oss ikke. Han ser det som har fått litt fersken på meg. Ta han. Der ja. Kjempebra. Her er Genshu. Ok, da må vi bare hoppe ned. Og så må vi bare springe unna. Det klarte vi ganske bra der. Kjem oss ut. Og så springer vi. Hvor skal vi springe igjen? Her. Vi springer hit. Og så rett ut. Og da er vi fri som fuglen, kan vi vel si. Så genialt, så morsomt. Og der! Hva som skjer nå? Hva som skjer da? Hva som skjer det jeg sier? Men i alle fall, veldig, veldig mye informasjon kommer nå. Så jeg vil si tusen takk for at du så på episoden her av Watch Dogs 2. Hvis du likte den, så husk å klikke igjen en tommel opp, gjerne legge igjen en kommentar i kommentarfeltet om du ønsker mer av det spillet her. Jeg digget det, jeg synes det var kjempeartig å spille spillet og vil gjerne spille mer. Jeg skal i alle fall ta og spille det masse offline, eller off-cam kan man også si det. Så ellers så får du ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før. Så får du ha en fantastisk fin dag, så snakkes vi i morgen, eller i overmorgen med en ny video. Ok, ha bra.